La han gå hjem. Tålmodig. Flere bevegelser rundt. Opp igjen, boys. Fortsett. Ja.
Ja, på rygg, på rygg! Kom igjen, Jesper!
skal jo bytte snart. Kom igjen da! Thank you.
Kristoffer, tør å rette ned deg. Bruk ballen. Bruk ballen. Det er bra. Rett ned, rett ned. Ta med Jasper, ta med! Kom, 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 Adrian, kom! Thank you.
Yeah.
kom. Jeg står her. Let's go!